På torsdag tok FKH imot AUK Bråten på Haugesund stadion. Over 3000 hadde møtt opp for å få med seg andre kamp i første runde i Europa League. Og det gikk ikke lang tid før supporterne fikk noe å juble for. Harald Seid sender ballen til Agdestein, som setter ballen i mål via keeper. Haugesund tar ledelsen 1-0. Snøe 7 minutter senere, corner til Bråten. Michael Pearson klinker ballen i mål 1-1. Senere i omgangen prøver Agdestein seg igjen, men ballen blir reddet på streken. Heller ikke Sema klarer å sette ballen i mål. Lagene går til pause 1-1. Andre omgang, Haugesund begynner friskt. Bamberg prøver seg på mål, men ballen går utenfor. Cirka et kvarter inn i andre omgang, Harald Seid nok en gang med en fin passning inn til Sema, og det står 2-1 til Haugesund. Ungre Bråtveit får gjennomgå. Barrow får gult kort for denne manøveren. Ikke lenge etterpå, Barrow igjen, kanskje litt uheldig denne gangen, pådrar seg sitt andre gule kort og blir dermed sendt av banen av den kroatiske dommeren. FKH spiller resten av kampen med én spiller mer. De klarer likevel ikke å utnytte overtallsspillet. Kampen ender 2-1 til Haugesund, og de er dermed videre i Europa League. Til tross for seier var det en lettere irritert Tor Arne Andreassen som møtte oss etter kampen. Ja, de er litt sportslige, og de er litt av alt egentlig. Alt som kommer med fotball i år, så da la vi oss rive litt med, men vi drar det heldigvis i land. Ja, det var voldsom temperatur der ute. Hva var det? Hvordan var det å være der ute? Nei, de har jo ikke så mye fokus på fotballen. Det er mer at de skal springe og takle stygt og slå når ikke dommeren ser og klype litt og snakke piss. Og det, når ikke vi gjør det som vi er gode på, så gjør vi litt vanskelig for oss selv, men vi får heldigvis 2-1 der, og da er de så sletne og har ikke så mye å komme med. Så da... Ja, det var jo en trener på sidelinjen her, så jeg tror ikke han har mer stemme igjen. Hva synes du om hans oppførsel? Nei, jeg var ute og snakket med han her i første gang, bare sette seg ned, for det går ikke an å føre seg sånn, det har ingenting med fotball å gjøre, og en del av de spillere nå så har ikke fokus på fotballen hele tatt. De er mer opptatt av å skade oss og slenge pist også, så det er ikke sånn fotballen skal være. Neste uke da er det Sarajevo. Hvordan tror du det går med den kampen? Nei, da må vi nok heve oss en del hakk, for de er nok en del hakk bedre enn det vi har møtt nå. Så mye mer vet jeg ikke, jeg vet bare at de er et bedre lag. Lykke til da, i hvert fall. Takk for det.